Hva jakter han på nå? Hva? Den full av fremtidige datoer med hendelser for hver av dagene? Som om en mystisk skapning kan forutsi fremtiden? Tilhører Emily Jones og forutsi fremtiden? Den jenta må jo være enda mektigere enn vi trodde! Ser ut til at noe stort liksom skal hende i kveld? Halloween! Emily har invitert venner til å kle seg ut i rare kostymer og danse. Hun kaller det en fryktinngytende morsom kveld. Hvem tror du passer best i å arrangere en fryktinngytende morsom kveld? Jeg? Eller Emily Jones? Akkurat! Vi må opprette en festkomité, og jeg nominerer dere. Dette stedet må være i tipp-topp form før i kveld, så jobb med mobbene! Dere to skal levere invitasjonene. En halv dag på forhånd er nok, sant? Folk elsker jo å være spontane. Og nå det mest essensielle her. Hva skal jeg ha på meg? Hva er dette bråket? Morganas ravner! Jeg vil ikke ha det! Jeg kommer ikke! Hvor er alle sammen? Jeg er den eneste som får komme personabelt sent. God aften, mine kjære gjester. Velkommen til en natt av fryktinngytende moro. Vil dere... Hva? Dere er verter, ikke gjester. Kom dere inn hit. Jeg trenger at dere viser inn alle gjestene. Så skjerping. Ikke si et ord. Gjestene mine kommer. Det er ennå tydelig. Ok, det er en løgn, men det er fortsatt tid. Er det mulig at noe ble feil på invitasjonene? Tidspunkt? Dato? Se på klærne, da! Hvem trenger gjester? Emily og alvene ville vært for redde til å nyte denne festen uansett. Hvorfor kaste bort det her? På noen pripne små gjester! La festen starte! Fest uten gjester er dårlig. Maten er god, musikken er fantastisk, og det er ingen her som kan klage på stilen. Så, tid for å sove. Ikke dere. Dere har ansvaret for opprydningen.